Hei mine kjære venner, dette det første settet med populærvitenskapelige videoer som laget av en person på 33 språk. Jeg lager alle videoene mine med kun maskinoversettere uten hjelp fra andre mennesker. I fremtiden vil jeg fortelle dere om metoden min for å lære språk. Men nå vil jeg snakke om et fascinerende eldgammelt mysterium. Hvor kommer trærne fra? Folk begynte å spørre dette enkle spørsmålet tusenvis av år siden, men svaret på denne gamle gåten overraskende selv i dag. Det første åpenbare svaret synes å være veldig enkelt. Trær vokser fra frø. Hvis du vil vokse en eik, tar du en eikenott, legger den i bakken, og du får et tre. Men det ikke nok. En stor eik som kan veie mer enn 10 tonn, vokser fra et bitte lite eikenott som veier noen få gram. Så hvor kommer all den massen fra? Det andre svaret også enkelt, sannsynligvis ute av bakken. Et tre kan ikke vandre rundt på jakt etter mat. Det kan bare få sin masse fra jorden under seg selv, ikke sant? I virkeligheten, nei. Vann selvfølgelig kommer for det meste fra bakken gjennom røttene, men hva med strukturen av selve treet? Hva med det meste av treets større masse? Til og med for tusenvis av år siden forstod de gamle grekerne og romerne at hvis et voksende tre bare trakk opp jorden rundt røttene, ville det til slutt dukke opp en stor grop under det treet. Når du står under et tre, bare se på hele den massive strukturen over hodet ditt, og tenk at all denne massen kom fra bakken under føttene dine. Det burde etterlate en grop flere kubikkmeter i volum, men jorden forblir flat, mens fra eikenøtten som du har satt i jorda, et tre bare vokser og vokser. Det virker som om massen av det voksende eiketreet dukket opp fra ingensteds, dukket opp fra luften. Og ja, dette nettopp det fantastiske svaret på mysteriet. Trær får hovedkomponenten av sin struktur fra luften. Så hvordan skjer det? Gjennom en prosess kalt fotosyntese. Kroppene til alle levende vesener på vår planet bygget av landemolekyler, proteiner, karbohydrater, nukleinsyrer, fett og andre. Alle rett og slett lange kjeder av karbonatomer med tilkoblede eller innsatte atomer av oksygen, nitrogen, hydrogen, fosfor og andre elementer. Men hvor kan du få karbon til å gjøre dem? Fra atmosfæren vår, fra karbondioksid. Planter, alger og cyanobakterier fanger karbondioksidmolekyler fra luften, river oksygen av dem, gir det tilbake til atmosfæren, slik at vi kan puste det og bruke karbonatomer til å lage landemolekyler. For eksempel glukose, som brukes til å lage cellulose, hovedbestanddelen av tre. Det ikke utrolig? Vann en væske, karbondioksid en gass, de svake og flyktige, men når de kombineres i en kompleks struktur, kan de bli mektige trær. Og vann som trærne får fra jorda, kommer også fra luften som vanndamp, som kondenserer og faller ned på jorden som regn. Og nitrogen, som nødvendig for å lage proteinmolekyler, tas også fra luften av bakterier som lever nær røttene til trærne, i en prosess som kalles nitrogenfiksering. Når et tre vokser, blir luften til tre. Når treet brenner ned eller dekomponerer, kommer det meste av treet tilbake til luften. Og det samme gjelder for alle planter. Og vi, mennesker og dyr, spiser planter og bygger våre egne kropper fra dem, slik at strukturen i våre egne kropper også til slutt bygget fra luften. Se på den blå himmelen og de hvite skyene på en solrik dag, og forestill deg at det dette kroppen din for det meste laget av. Dine strukturelle molekyler skapt fra luften, som du ser som den blå himmelen. Vannet kommer fra skyene, og sollyset gir energien. På den andre siden, når vi står på en gammel kirkegård hvor det vokser mange trær, tror vi kanskje at likene til den døde under bakken, men vi tar feil. Kalsiumfosfat, det uorganiske materialet som gjør beinene våre harde og sterke, forblir egentlig der, men andre komplekse strukturer fra vev til molekyler faller fra hverandre og blir reabsorbert av plantene som vi ser rundt oss. Likene av de døde på en kirkegård ikke i bakken under føttene våre. Nei, de har blitt til greiner og blader på himmelen over hodene våre. I en berømt roman av Stanislav Lem det en planet kalt Solaris, bebodd av et intelligent hav.
Forskere som bor i en romstasjon og studerer planeten, får merkelige besøkende som ser ut som kjente mennesker fra jorden. Havet på Solaris kan generere disse besøkende, basert utelukkende på informasjonen som det samler fra hjernen til menneskene. Dette er selvfølgelig science fiction, men det eksisterer en ekte planet som er dekket av et hav som kan generere komplekse strukturer og oppløse dem i seg selv igjen. Og den planeten er jorden. Havet er atmosfæren, informasjon er vårt DNA, og strukturene er vi alle, de levende vesenene på jorden. Karbonet på vår planet sirkulerer mellom to stater, enkle molekyler karbondioksid oppløste i atmosfæren, og komplekse organiske molekyler i kroppene våre. Og denne prosessen fortsetter hele tiden. Selv akkurat nå, når jeg snakker til dere, puster jeg ut karbondioksidet som kommer fra oksidasjonen av karbonkjeder som jeg har fått fra mat, og som ble skapt av noen planter måneder eller år siden. En del av karbonet som jeg puster ut, var faktisk en del av meg, av min egen kropp. Strukturelle proteiner bryter opp av ulike årsaker og blir brukt som drivstoff i cellene mine, og det skaper karbondioksid. Med hvert ord og hvert åndedrag fullfører jeg syklusen som jeg snakker om i denne videoen, og gir tilbake en del av meg selv til atmosfæren. Predikeren har sagt at våre kropper er laget av støvet og skal komme tilbake til støvet, og vi kan si at kroppene våre er laget av luften og kommer tilbake til luften med hvert pust vi tar.